gamle dager, i mytisk tid, hvor vi ikke hadde noen filosofi, hvor vi etter hvert våre forfedre blir i stand til å utveksle erfaring. Språket vokser frem i løpet av de siste 200 000-300 000 år. Og det som ble så viktig for vår utvikling av kultur, det er jo da bålet. At våre forfedre fant ut hvordan man kunne lage ild. For det førte til at man da kunne koke eller steike maten, og dermed så kunne man holde i gang en hjerne som da er veldig kostbar i drift. I dag tar den omtrent femteparten av den energien vi trenger. Og i gamle dager så var det vanskelig å få til. Så det at man samlet rundt bålet, var ikke bare muligheten for at vi kunne da lære oss å uttrykke oss mer nyansert, men det var også at man da begynte å utveksle erfaring. Hva var det for erfaring vi gjorde da vi var ute og jaktet i går eller i dag? Og hva slags muligheter har vi i morgen? Så man begynte ikke bare å snakke om det som hadde vært, men også det som kunne bli. Og så kunne man begynne å ikke bare ha kunstneriske og mytiske forestillinger om hvordan alt hang sammen her i verden, men man begynte etter hvert å sette ord på det. Og filosofien tok etter hvert form. Og så hadde vi jo da den store tiden, ikke sant, sånn fra 3-4 000 år tilbake og frem mot renessansen, hvor de greske filosofene hadde overtaket. Og der har vi da Platon og Aristoteles og de store gutta. Skal vi si siktemålet for de greske filosofene, det var jo at de ikke bare trodde at det var sånn det hang sammen, men de la veldig stor vekt på å tenke seg frem til sannheten. Og at sannheten altså ikke var basert på tro, men den var basert på tenkning. Men så kom jo etter hvert da kristendommen, og kristendommen fikk etter hvert stor makt, og ikke minst den katolske kirken da, som en form for kristendom. Da igjen så var det igjen troen som overtok og bestemte hva som var sant, og hva som var usant. Og så får vi altså da kommer vi endelig da til renessansen. Og hva er det som skjer da? Jo, da kommer det etter hvert fram en forestilling om at det er ikke troen som er veien til sannhet. Det er tvilen. Og den som særlig da har blitt kjent for å legge tvilen til grunn for sannheten, er altså den franske filosofen René Descartes. Og han er jo den mannen da som former modernitetens tenkemåte. Og det som er hans tenkemåte, er jo naturvitenskapen. Og det som da er forutsetningen for naturvitenskapen, det er jo at man ikke lenger skal ha noe med naturen å gjøre. For å få sikker viten om naturen,
og da snakker vi om viten eller kunnskap. Da må vi da ikke i det hele tatt komme i berøring med naturen. Vi må bruke instrumenter. Så hvis vi vil finne ut hvor varmt badevann så det ikke nok bare å stikke tåa nedi. Da må man bruke et termometer. Og hvis vi vil vite hvor tung en stein så det ikke nok bare å veie den i hånden, men da må du da bruke en vekt. Slik at systematisk så sier altså da Descartes og naturvitenskapen at vi ikke må komme i berøring med naturen, men vi må skaffe oss måter å måle på. Vi må skaffe oss måter å dimensjonere på, slik at vi kan lage skalaer, så vi kan lese av tyngden eller termometer, hvor mange grader og så videre. Og så ved å samle mange nok eksempler på hvordan natur da ter seg, enten som hvor varmt eller hvor tungt og så videre, eller tidsforløpet, så kan vi da lage oss formler. Og fordelen med formler altså at du da kan håndtere naturen på en industriell måte. Du kan altså da anvende den kunnskapen som du har opparbeidet, og som formlene har taket på, slik at du da kan ikke bare systematisere, men også da bringe frem en måte hvor du går ifra håndverk til industriproduksjon. Vi får altså en kapasitet til å ødelegge natur som nærmest ubegrenset. Og ikke bare at man da kunne se rundt byene i Europa at natur ble til råstoff og for fabrikkene, og at det ble tatt ut mer og mer av natur. Men også det som da ble til overs i produksjonen, det ble da enten sluset ut i elvene, eller det ble da måket utenfor veggen på fabrikken, eller forlot fabrikken gjennom piper. Og derfor det så uheldig å bo på østkanten i Europa, fordi at man i vestavindbeltet, slik at når røyken kom ut av pipene, så drev den østover, og gjorde det utrivelig å bo der hvor det var billigst å bo, og hvor arbeiderne bodde. Mens de som eide da, og som utviklet industrien, de bodde på vestkanten. Så de slapp unna denne ubehagelige røyken. Så vi har nå kommet så langt at vi skjønner altså at renessansen fratar virkeligheten innholdet. Det litt av en setning, og den kan vi takke professor Arne Næss for. Norges eneste professor i filosofi fra 1939 til 1969-70. Og jeg kritiserte Arne Næss at han tviholdt på naturvitenskapen som en viktig måte og forutsetning for moderniteten. Og jeg forholdt han at
hvis vi fortsetter med å la industrien da bare øke produktiviteten, og så vil altså da inngrepene i natur bli bare verre og verre og verre og verre og verre. Så da Arne Næss var blitt 80, da hadde vi diskutert dette forholdet i en sånn 30 år. Da var det et jubileumsseminar på Universitetet i Oslo, hvor jeg også fikk lov til å minne han om at nå må det bli slutt på at du støtter naturvitenskapens ødeleggelse av natur. Da reiste professoren seg og la hodet litt bakover, slik som han brukte å gjøre, litt arrogant. Og så sa han nå tror jeg visst vi er enige i synet på naturvitenskapen. Naturvitenskapen fratar virkeligheten innholdet. Og det er jo det den gjør, fordi hvis vi for eksempel da drikker te, så er jo det da vann med noe smak på. Og hva er vann for en kjemiker? Jeg har jo tross alt sivilingeniørutdanning i kjemi. Jo, det er 2 bokstaver. H, og så er det O. Og så mellom disse 2 bokstavene så er det et lite tall. Der står det 2. Det er vann. Så det er det vannet som vi går på skøyter på, og det vannet som vi går på ski på, og det vannet som vi bruker til teen, og det vannet som kommer fra himmelen, som gjør det mulig at planter og dyr kan leve, og trær for den saks skyld, altså at livet på jorden er mulig. Men altså Descartes' måte å tenke på, den fratar altså virkeligheten innholdet. Og det er jo da forklaringen på hvorfor vi mennesker ikke har noe hjerte for hvordan naturen har det, eller har noe forestilling om at det skulle være uheldig for planeten og for liv på jorda, at vi da forsyner oss uhemmet, fordi at vi ikke har noen fornemmelse av hva natur er. Natur er redusert til formler. Og denne tenkemåten, den tok altså overhånd i løpet av 1800-tallet. Og selv om vi da fikk en protestbevegelse på 1800-tallet kalt for romantikken, så lyktes det ikke å stoppe den utviklingen. Men riktignok så fikk vi altså en ganske effektiv kritikk og protestbevegelse mot den naturvitenskapelige tenkemåten ved kunstnere. Og da snakker vi ikke bare om bildekunst, som jo kanskje var mest merkbar, men selvsagt snakker vi om diktning, vi snakker om musikk, vi snakker om Zeitgeist, en strømning, en tankestrømning i tiden, ikke sant, som da ifølge den kontinentale måten å se på romantikken kalles for en protestbevegelse mot den industrielle revolusjonen og denne forestillingen om at sannheten den er bare tilgjengelig gjennom tvilen.
Og tvilen, den operasjonaliserer man, som det heter, ved å bruke instrumenter og ikke komme i berøring med naturen. Og ut ifra bruken av instrumentene utvikler altså formler som da kan legges til grunn for industriell produksjon. Nei, så det som, slik jeg oppfatter det, så er den vesentlige filosofen som får protesten mot naturvitenskapen til å gå viralt, som det heter nå. Han het Jean-Jacques Rousseau. Han var en ganske allsidig filosof. Politisk filosof. Så politisk at han ble veldig upopulær i samtiden. Han var jo sveitser, egentlig. Bodde i Vest-Sveits. Og så han var jo avhengig av å selge sine bøker, og det gikk dårlig. Så det betydde at han ikke lenger kunne reise med dilisjanse og på en standsmessig måte. Men han måtte gå. Og det førte til at han da gikk litt att og fram mellom Frankrike og Østerrike og Tyskland. Og dermed så gikk han gjennom Alpene. Og det han la merke til i Alpene, det var at de som bodde der, de levde på en naturvennlig måte. Og det kunne man merke på måten, den respektfulle måten de oppførte seg på overfor natur. Men de ga også uttrykk for sin respektfulle holdning overfor natur gjennom kunsten, folkekunsten. Og alt ifra folkeeventyr til folkedans og folkemusikk og for så vidt historiefortelling, da. Så mens Rousseau var ute og gikk, så la han merke til at disse som da levde i Alpene, de levde på en annen måte enn de som levde i byene, hvor man hadde da borgerskapet som da utviklet industrien og gjorde de store byene i Europa til et helvete. Og både for de som bodde der på østkanten, men også for natur. Det som da skjedde utover på 1800-tallet, det var at borgerskapet, de hadde jo ikke på det tidspunktet noen særlig anledning til å få en dannelse på et slik som vanen var blant adel. Og de kongelige, de fikk sin dannelse ved at særlig sønnene da, de dro rundt til andre hoff og fikk sin dannelse der. Og når det gjaldt kirken, som jo var den tredje av disse tre samfunnsklassene, så hadde jo de sine katedralskoler. Og det som da skjedde, var at borgerskapet, de tjente jo grovt på denne moderne utviklingen. Og når man tjener bra, så vil man gjerne bygge større hus. Og jeg forestiller meg da at de etter hvert fikk ganske store veggflater, og som var ganske kjedelig å se på. Og i den situasjonen så var det en del bildende kunstnere som så at her var det et marked. For i gamle dager så levde kunstnerne jo stort sett av å male engler og andre situasjoner fra kirkens store ritualer.
malte feltherrer og slagscener osv. Men her oppsaget kunstnerne at her hadde de jammen et nytt marked, nemlig også dekke disse store veggflatene til borgerskapet. Så jeg forestiller meg da at de feirer at de har fått et nytt hus, og så sitter de og, og koser seg med vin, og så ser de på disse kjedelige veggflatene. Og så sier det en da at ja, vi har hørt at i Alpene så bor det noen mennesker som ikke er som oss. Rousseau kaller dem for de edle ville. Og tanken var at de ble foredlet i sitt samliv med naturen. De var ville fordi de ikke var dannet. Og sier du det, så sier da naboen, kanskje vi skulle ta en tur og se om det stemmer det at Rousseau sier om at de er så edle. Og så dro de av gårde. Og da stemte det. De fylte veggene sine med vakre bilder fra Alpene og fra natur. Så fikk de også en ny måte å skaffe seg dannelse på. Ikke ved å reise fra hoff til hoff eller gå på katedralskoler, men de fikk det for seg at det som hadde vært vanlig for borgerskap å reise til Aten og til Roma, Paris og de kjente gamle kulturene. I stedet for å reise dit, så kunne jeg dra til Alpene og møte de edle ville, og selv bli foredlet. Og dermed så oppsto da denne forestillingen om at det var en form for dannelsesreise. Og etter hvert som tiden gikk, så har vi kommet til 1862-3. Da fikk vi de første Alpenvereine, eller alpeforeninger. Og de vokste frem i de store byene. Og hensikten med det var at disse alpeforeningene skulle lette mulighetene for borgerskapet til å komme til fjells. Så dette var da etter hvert det var da foreninger som spredde seg til alle store byer i hele Europa. Men tyskere og østerrikere var først, og så kom sveitserne, og til slutt Italia og Frankrike. Og dannelse, det kan jeg definere fordi at jeg har en tysk kone og har lært meg språket. For det er jo en tysk forestilling fra romantikken. Sånn midt på 1800-tallet er det tar av, kan man si. Og dannelse, det vil si at du tenker. Men det gjør jo alle. Så det er jo ikke noe nytt. Men ikke minst nå til dags, hvor det er så mange tanker som flagrer omkring, så blir det jo, som Totninger sier, huggeren ved å så prøve å finne ut av hva slags tanker som er til å stole på og til å holde seg til. Så derfor så må det som trengs for tenkningen, det er kjøl og ror for tanken. Landkrabber tror at det er nok bare å ha et ror, men det er ikke nok, fordi når det blåser og du har seilføring, så vil du drive av hvis du da bare har ror. Så da trenger du kjøl. Altså, slik er det også med tankene. De driver av hvis du da ikke har kjøl og ror for tenkningen. Og kjøl og ror for tenkningen, det er det vi kaller for verdier. Og det betyr altså at et annet menneske har kjøl og ror for tenkningen, tenker verdiorientert.
Men det er ikke nok bare å sitte og tvinne tommeltotter og tenke verdiorientert. Det er først når du er i stand til å levendegjøre verdiorientert tenkning at du er et dannet menneske. Det er denne innstillingen, kan man si, da, som borgerskapet la i sine reiser til Alpene. Og så begynner vi å komme til Norge. For i Norge så var vi ikke som de andre skandinaviske landene. Vi har riktignok friluftslivet felles, men det var slik at i 1814 og deretter så var jo Norge union med Sverige, og før den tid så var vi altså da underlagt Danmark i 400 år. Så på 1800-tallet så var vi da kommet så langt at i tråd med den europeiske tidsånden så var det viktig for oss å endelig bli en fri nasjon. Og det var jo en forestilling som lå ikke bare i romantikken, men i nasjonalromantikken. Nemlig at det fulgte i fotsporene til romantikken en forestillinger om hva som skulle til for å bli en nasjon. Og der hadde altså Rousseau igjen fått gjennomslag for det som skulle til. Det var å ha de egenskapene som de edle ville hadde. At i Norge er folk enda villere enn i Alpene. Og tilsvarende enda edlere. Og da finner altså Vinje og kamerater ut at de skal lage en forening som da er en parallell til det som de laget i Alpene med Alpenvereine og alpeklubber osv. Og så bare 5 år etter tyskere og østerrikere så får vi altså Den norske turistforening. Det er han ikke til å tro. Bare 5 år etter. Og så hensikten er jo helt åpenbar. Det er da å skape muligheter for Norge til å vise at Norge er bosatt av edle ville. Nå var det bare et problem knyttet til det, og det var at det var jo noen borgere i Norge også som bodde i Oslo, eller Kristiania da, i Stavanger, Bergen og Trondheim, og kanskje Tromsø. Så hva skulle de gjøre for å bli ekte nordmenn? Fordi de var jo da tilbakestående, som ikke var ville nok. Jo, det de gjorde, det var å dra til fjells. Og derfor skapte de altså Den norske turistforening også, ikke bare for å få frem da de verdiene som hørte til ved å levendegjøre da verdiorientert tenkning, romantikkens verdier, men nettopp for at de som da drev friluftsliv, de kunne da bli ekte, ville nordmenn. Så dette har altså spilt en veldig viktig rolle ved å knytte friluftslivet i den norske tradisjonen til romantikkens verdier og forestillingen om dannelsesreiser som da altså foregår i møte med natur. Det som også da ganske snart blir en suksess i Norge, var jo at det strømmet jo til med billedkunstnere, ikke sant? Det var jo ikke bare Johan Christian Dahl, det var jo Hans Gude, det var jo Thomas Fearnley og Peder Belke, som da egentlig kom fra Helgøya, men som da etter hvert ble skal vi si adoptert på en av balkegårdene som ligger bare
par kilometer lenger øst her. Og Rjukan har en sånn sentral plass i norsk kulturhistorie og kunsthistorie. Disse kunstnerne som da viser Europa hvordan de edle ville i Norge bodde, og som altså utførte en helt utrolig reklamekampanje for Norge. Så har vi også da en strøm av såkalte turister til Norge. Denne turiststrømmen, den bestod stort sett av det høyere borgerskap, eller borgerskapet, men også konger og adelige og ikke minst keisere. Så særlig på Vestlandet var jo den tyske keiseren veldig aktiv år etter år etter år. Men det som er det spesielle med Norge, da, så spiller jo da Rjukan en helt spesiell rolle i Norge ved at en norsk geolog da gjør Rjukanfossen til verdens høyeste foss, og det blir et trekkplaster for da Europas elite. Og så på toppen av det hele så er jo Gaustatoppen sett ifra Rjukan-siden, eller Hardangervidda. Det ser jo ut som en ordentlig topp. Når man ser den øst og vest fra, så er det jo en veldig kjedelig fjell. Men sett på den måten så ruvet jo det som et fjell i klassisk form, som da også ble utgitt for å være Norges høyeste. Men det tok vel kanskje lengre tid før Rjukanfossen ble redusert i forhold til Gaustatoppen, som ble vel ganske snart ansett for å være Norges nest høyeste, og etter hvert enda litt mindre. Men som du sier, Daniel, så er altså dette uttrykk for den sublime natur. Fordi naturen ble jo ikke bare et vakkert landskap, men som sublimt, som noe som talte til våre dypere følelser, og vår intuisjon om, også i romantikkens språk, det åndelige. Jeg for min del har jo litt vanskeligheter med begrepet åndelig, men jeg velger uttrykket intuisjon som en måte å da overskride fornuften og erfaringen. Så fornuften er jo da naturvitenskapens måte å beskrive virkeligheten på, og så har du da kjennskap, det du blir kjent med. Men enda dypere og basert på fornemmelse, så kommer altså intuisjonen, som jeg vil sette som en slags som et synonym til det åndelige. Og det som da, hvis jeg skal summere opp romantikkens verdensbilde og måten de som sto bak da protestbevegelsen mot naturvitenskapen, så var det vel Schelling som var den store filosofen i epoken, som sa at naturen er synliggjort ånden er synlig natur. Og med andre ord, altså at det er intuisjonen som da meddeler seg til oss mennesker, og som gir oss forståelsen av at naturen har en egenverdi. Den er ikke bare til salgs og har en markedsverdi, men den har en egenverdi. Det gjelder selvsagt også Goethe, tidlig talsmann for romantikken.
hvor han da protesterer mot Descartes' måte å gå frem på for å finne ut hvordan naturen henger sammen. For Descartes sa det da at hvis det er vanskelig for å måle eller veie eller beskrive natur som en stor klump, så kunne du bare dele den klumpen opp i så mange deler at du kunne beskrive hver del for seg. Og så sa Descartes at når vi har beskrevet alle delene og legger det sammen, helheten er da lik summen av delene. Men da protesterte Goethe og sa nei, der tar du feil. Helheten er mer enn summen av delene. Med andre ord altså at dette er ikke et rent sånn mekanistisk univers, men dette har en indre sammenheng som da ikke bare kan beskrives gjennom tvil, men som altså krever intuisjon og krever fornemmelse. Og dermed så har vi jo forbindelse til kunsten, da, som altså ikke lar seg oversette. Ja, vi har jo tekster da, som er kunstneriske, men billedkunsten og musikken og så videre er jo da taler jo til vår intuisjon og lar seg ikke oversette til tekst eller til rasjonelle størrelser. Så med andre ord, det er en sammenheng mellom renessansen, romantikken og moderniteten. Og det går altså en tankestrømning gjennom disse epokene, og at det som er romantikkens vesen, kan vi vel oppsummere som at naturen er kulturens hjem. Og prosjektet Kunstleden er jo et slikt forsøk på å skape et møte med vår kulturhistorie og med naturen, som kan hjelpe oss til å skjønne disse sammenhengene som jeg nå har svart ikke kort på, men forholdsvis omstendelig på. Og ikke minst i det moderne Norge så er det jo også slik at kunsten har jo blitt mer investeringsobjekter enn akkurat å tjene kunstens beste sider. I det altså det handler om at det er en form for filosofi som snakker til oss gjennom intuisjonen og fornemmelsene våre. Jeg fikk jo for meg i 1966 at nå måtte noen gjøre noe med norsk naturvern, fordi at Gerhardsen hadde jo hatt sånn suksess med gjenreisning av Norge etter annen verdenskrig og bygging av velferdsstaten, at han hadde da etter hvert da ødelagt det ene fjellandskapet etter det andre med vannkraftutbygging. Og jeg skjønte til slutt at jeg var den eneste i Norge som hadde et ess i ermet som kunne da stoppe denne utviklingen. Og det var altså tilfeldigvis slik at jeg hadde kommet bort i et fag som het økologi under et studieår i Tyskland i 859. Og det tok en stund før jeg skjønte mulighetene som lå i det, men i 66, da jeg hadde ikke orket mer av norsk kraftutbygging, så
demret det for meg at ved å ta i bruk økologien, så kunne man sette kroner og øreverdi på hva det kostet at fisken forsvant fra elvene, eller at grunnvannet sank og skogen døde, og ellers dyrelivet også led. Så derfor så tenkte jeg at nå skal vi få dette her til å virke i praksis, men jeg var jo bare en hvem som helster, så jeg hadde jo ikke noen mulighet til å nå ut til det norske folk med dette budskapet. Men så hadde jeg en taukamerat som het professor Arne Næss, som jeg hadde klatret en del sammen med fra 1960. Og han inviterte jeg altså til et fjell som heter Stettin, som henger på veggen bak meg her nå. Det var et fjell hvor han hadde da gjort state of the art bestigninger allerede i 30-årene. Men nå hadde jo tiden gått, og etter annen verdenskrig så ble han veldig opptatt av fredsskapende filosofi. Blant annet arbeidet han for FN. Han var ikke mye rundt i norske fjell, men han var tilsvarende mer under Hallingskarvet, hvor han hadde en hytte i 1600 meters høyde over havet. Tverrgastein. Men jeg greide da å få han til å bli med igjen til Stettin etter alle disse årene. Og hadde håpet at han skulle da gå god for økologien. For den gangen i 66 så var vel han ved siden av kongen den mest kjente personen. For han hadde vært mannen bak eksamen filosofikum gamle dager. For å studere på et universitet i Oslo så måtte man bruke 2 semestre på det temaet. Det betydde altså at alle som hadde universitetseksamen i Norge, visste hvem Arne Næss var. Men samtidig var han jo også en berømt klatrer. Han hadde vært 2 ganger på høye fjell i Himalayas nære områder. Karakorum, eller ja, det ligger vel egentlig helt over i Afghanistan, grenselandet til Russland. Så han var altså en superkjendis. Så jeg tenkte at ja vel, hvis han går god for økologien, så er han en referanse som folk har respekt for. Så det var det som var baktanken min. Jeg var litt skuffet da vi forlot Stettin etter 14 dager, hvor vi også hadde gjort fine klatreturer. Fordi at han hele tiden bare ville snakke om en filosof fra 1600-tallet som het Spinoza. Så jeg mente at han var jo litt utdatert da. Men så skjønte jeg etter hvert hvorfor han var så opptatt av Spinoza. Fordi at han hadde som professor begynt å kjede seg. Og da snakker vi altså om 64, 65, 66. Og fordi at han var nok litt mer ømfintlig for kjedelige møter enn andre professorer. Og så likte han heller ikke at pensum skulle være det samme år etter år, og at han skulle holde de samme forelesningene om at og om at. Så han var grunnen til at han var så opptatt av etikken til Spinoza, det var at han
hadde oppdaget at det var den eneste filosofen han kjente til, og han kjente til de fleste, som da hadde en trøst for de som kjedet seg, nemlig den dype glede. Så Spinoza forklarte hva som skulle til for å oppleve den dype glede. Og det var i Arnes språk da, og Spinozas språk da snakk om at vi som enkeltindivider er i stand til å danne gode forbindelser til andre mennesker. Men Spinozas lære og intuisjon gikk ut på at hvis ditt lille selv da kunne gå opp i en høyere enhet med det store selv, naturen, så ga det dyp glede. Også kalt for hilaritas i latinspråket, som Spinoza behersket. Jeg trakk den til konklusjonen at ja vel, men hvis det er slik at vi har en mulighet til å nå den dype glede ved å identifisere oss med natur, så skal jeg starte en skole som skal gjøre det kjent for andre og begeistre andre. Og den skolen, den skal da vinne venner for natur, slik at på lengre sikt så vil det da kunne føre til at folk ville delta i en form for dannelsesferd. Men nå, ifølge Spinoza, så var dannelsesferden ikke bare snakk om å bli dannet, men det var også en snakk om noe som da ga dyp glede. Og Arne, som tindebestiger og fjellklatrer, så hadde jo han særlig lagt merke til at dette med å begi seg opp i stup, det er jo friluftslivets erketypiske form for friluftsliv. Og det kommer av det at hvis du befinner deg i et stup og ikke er redd, da vil din oppmerksomhet selvfølgelig skjerpes. Og nå til dags har vi lært at en skjerpet oppmerksomhet er helt avgjørende for vår fremtid. Det kalles vel egentlig for oppmerksom nærvær nå til dags. Og det som da skjer når du klatrer 5-10 meter opp i en fjellvegg og så ser ned, så skjønner du at hvis du detter ned, så dør du. Men fordi at fjellklatrere de vet hvordan man skal sikre seg, så behøver du ikke være redd for å dø. Fordi da føler du deg trygg. Men altså, samtidig så har du da Du er jo veldig klar over at nå er det 5 meter, så er det 10 meter, så er det 100 meter ned. Så det betyr at hele tiden så har du skjerpet oppmerksomhet, så har du et oppmerksomt nærvær. Og det er det som skal til for at mitt lille selv går opp i en høyere enhet med det store selv. Og nå kommer da det ganske utrolige at denne filosofien fra 1600-tallet ble på 1990-tallet bevist naturvitenskapelig med harde data at slik er det. Så dette er altså i dag hjerneforskning eller nevrofysiologi. Og mannen bak heter Damasio. Og det som er for så vidt den veldig enkle forklaringen, det er da det som kalles for dopamin. Så her er det altså da slik at dopaminen den renner i strie strømmer. Og det skumle med da å bli utsatt for slik glede gang på gang, det er at man kan bli avhengig. Og jeg må vel si at
Jeg hadde vel nådd det stadiet i 1966 da jeg fant ut at jeg skulle slutte min karriere som forsker i biokjemi og dra på til fjells og ikke gjøre noe nyttig. At det handlet rett og slett om avhengighet, uten at jeg visste det den gangen. Da. Men i dag så er det vel ganske lett å skjønne. Og når jeg da er så dårlig til beins i en alder av 88, så angrer jeg ikke i det hele tatt på alle de tunge ryggsekkene som jeg har båret altfor lenge. Da tar vi altså utgangspunkt i at friluftslivet var en dannelsesreise for borgerskapet, men var altså en måte hvor det norske byborgerskapet kunne bli norske på. Men i mellomtiden så har jo da det norske byborgerskapet blitt mye større, så nå er det kanskje 70-80% av nordmenn som er byborgere. Så det betyr altså at friluftslivet har blitt en måte å være norsk på, ikke bare for en liten elite, men for mange. Og vi har altså da merket at norske politikere på stortingsnivå, de er det eneste i verden, meg bekjent, som da har en egen friluftslivspolitikk. Og det merker man altså at vi har hittil hatt 3 stortingsmeldinger om friluftsliv. Den første kom i 86-87, og så fikk vi en da i 2001 og i 2015. Og så å si, jeg tror i alle 3 tilfellene så var det regjeringsskifte mens dette arbeidet foregikk. Og det ble ikke noen forandring på innholdet, rett og slett. Altså, så der er alle politiske partier i Norge enige. Og vi kan nok også takke en forsker i 3 eller 94. Og da var denne forskeren ganske klok. Han spurte ikke etter hvor mange kilometer har du gått på ski i året som gikk, og hvor mange kilometer har du gått til fots. Men han spurte hva er det som er motivet? Hvor mange prosent er det som mener at stillheten er viktig for friluftslivet? Og da fikk han altså et svarprosent på 90%, som folk sa ja, vi deltar i friluftsliv. Og av de 90% så var det 90% som da mente at stillheten var det viktigste i friluftslivet deres. Og det er jo ganske sterkt, da. Og dette er det folket, ikke sant, som svarer. Ikke jeg, men folket. Og, men jeg hjalp han jo litt med spørsmålene, det må jeg jo innrømme. Og så var det spørsmål om hvor mange prosent er det som da er opptatt av naturens storhet. Og det var 45%. Og så hvor mange er det som er opptatt av Guds skaperverk? Det var et ganske sterkt spørsmål, og det var 50%. Så friluftsliv har altså en ganske høy må si prestisje i Norge. Og det er rett og slett en måte å være norsk på. En tradisjon som da har stor tilslutning, og som da ikke bare er snakk om å gå og lengst mulig, men det er snakk om stillhet, det er snakk om naturens storhet.
Jo, vi har nemlig blitt utstyrt med noe som kalles for nysgjerrighet. Og nysgjerrigheten, den belønnes med dopamin. Og dette er jo helt som skreddersydd for for friluftslivets tradisjon i Norge. Nemlig at det er en måte å oppleve den dype glede på. Fordi at når du da ferdes i natur, så gjenkjenner du da naturen på alt ifra blomster til dyr, til skyer, til fjell, til elver, til så lenge vi da ferdes i den naturen som er opprinnelig, altså som svarer til den naturen vi hadde under evolusjonen, altså som er jeg sier ikke urørt, men jeg kaller det for fri natur. Ja, så vil vår naturlige nysgjerrighet være til stede, og den utløser da dyp glede gjennom dopaminen, slik at det finnes jo ikke noen en mer gledelig og mer motiverende måte å leve på enn å ferdes i natur. Og det behøver ikke å dreie seg om fjellklatring, som jeg beskrev som en særlig gunstig situasjon. For det er nok å rusle en liten tur i nærområdet. Så hvis du da greier å skjerpe oppmerksomheten, hvis du greier å komme i en sinnsstemning som nå til dags altså kalles for oppmerksomt nærvær. Det som da er så ille nå til dags, det er at vi har altså en innretning her som da ungdom nå til dags antas å bruke 12-14 år av livet. 12-14 år av livet med den i hånda. Og det er altså en veldig uheldig vane, fordi at man blir faktisk avhengig av dopamin. Så dette er et misbruk av dopamin, kan man si. Fordi den sosiale tilhørigheten som før var mellom mennesker, den er simulert gjennom sosiale medier nå. Og du blir faktisk avhengig. Det fører da til at hjernen ikke tåler sånn tungtrafikk. Det fører til utbrenthet, det fører til depresjon og nedsatt psykisk helse. Og det betyr altså videre at og hold dere fast, muligheten for at nye tanker kan komme inn på innersiden av hjernen, altså at hjernen kan beskjeftige seg med nye tanker, den går mot null. Så hvis vi skal fortsette, hvis vi skal la dette skure, så vil altså etter hvert en samfunnsendring være umulig på grunn av at nye tanker ikke kan komme inn i skolten på unge og etter hvert eldre mennesker. Så selv om vi lever i moderniteten, så er jo hjernen vår innstilt på at vi skal leve med motivasjonen dyp glede,
i form av da oppmerksomt nærvær. Og så dermed så blir altså da en vandring langs kunstleden en ideell anledning til på den ene siden å møte natur i sin opprinnelighet, men det er jo ikke bare natur i sin opprinnelighet langs kunstleden. Så du blir jo stadig møtt med moderniteten, ikke sant? Og da Helga bladde i prospektet, så fant hun et bilde av en kar som gikk mellom to hjulspor. Så hun sa det der må jo fjernes. Nei da, sa jeg, det må ikke fjernes, fordi det gir jo grunn til ettertanke. Hvorfor er det hjulspor her? Hva har de her å gjøre? Og det er jo da nettopp en grunn til ettertanke, ikke sant? Så derfor så må jo da nødvendigvis også kunstleden da ikke bare være en ferdsel i møte med fri natur, men stadig vekk i møte med hjulsporene etter moderniteten. Slik jeg ser det, så må det jo være en ganske ideell blanding, da, for at friluftslivet virker. Vi som kaller oss for veileder i friluftsliv, vi kaller oss for vegledere med G, fordi vi forsøker å spre vegglede. Og derfor så ferdes vi da i ikke for store grupper. Så det ideelle er kanskje en 6-7 stykker. Men i dette tilfellet her så går det jo vanligvis uten noen veileder. Da er du avhengig av at du selv er veileder, og at du selv da kommer på det ene og andre, at du reflekterer. Det er altså en åpning for alle som da begir seg ut på denne vandringen til det som kan bli en forandring til det bedre. Vel fare for at ikke noe blir bedre før det blir verre. Når jeg da har hatt en sånn dags høyttenking omkring hvor vi kommer fra og hvor det bærer hen, så bruker jeg da så får jeg gjerne spørsmål om ja, men hva skal vi gjøre da? Og da er jeg ikke særlig optimistisk når det gjelder forventning til hva politikere kan utføre. Og jeg hørte så sent som i dag morges et intervju med en god bekjent som heter Per Espen Stoknes. Han er amanuensis på BI med grønn vekst som metode. Og han forklarte hvorfor vi moderne mennesker, altså nordmenn i alle fall, er så flinke til å skyve dette fra oss. Fordi at det er rett og slett slik at helt ifra evolusjonens tid så er vi i stand til å prioritere det viktigste først. Og det er jo da karrieren og mellommenneskelig samvær og hobbyer og så videre og så videre. Og som psykolog så er han veldig opptatt av at hvis ikke det som er vesentlig
kommer nær nok og rett geografisk og rører oss, så skyver vi det fra oss og prioriterer det bort. Og så er det jo det da at vår identitet nå til dags er veldig viktig. Og det er jo slik at for tiden så er det ikke det noen pryd for identiteten vår. At vi da prioriterer natur og vårt forhold til natur. Det som jeg da sier til folk som lurer på hva gjør vi nå? Jeg sier at det viktigste vi kan gjøre, det er å gjøre noe. Og da må du ta fatt i noe som er til naturens beste, som du har glede av. Og hvis du har glede av det, så er det ingen som behøver å bære deg på gullstol eller belønne deg for det. For da har du glede av det. Og hvis en først tar et lite tak her, så er det kanskje en nabo eller et medmenneske som finner ut at ja, men da skal jeg jammen også gjøre et forsøk. Og med tid og stunder så vil det bli flere som gjør disse forsøkene, og så vil de forsterke hverandre, og så tar dette av, og så får du en endring. Men vi er altså ikke i den situasjonen ennå at vi har kommet i vekstfasen, som det heter i mikrobiologien. Men vi er så smått i vei. Og jeg har akkurat skrevet en lang historie om økofilosofien, og også snakket om andre land og andre bevegelser. Og i dag har vi vel bortimot 10 forskjellige verdensomspennende bevegelser. Friends of the Earth og så videre. Som da samler til dels ganske stort antall mennesker som er i gang. Og gjør så godt de kan som enkeltpersoner, men også som organisasjon er i stand til å støtte opp og ikke minst gi identitetsstøtte. Altså at det du driver med er ikke dumt, eller det er ikke skadelig for identiteten din. Men tvert imot, det kan ikke bare gi glede, men det kan også da gi boost for din identitet. For identitet er jo da veldig vesentlig for moderne mennesker som kjent. En annen sak er jo at i mitt tilfelle så burde jeg være veldig deprimert, fordi at det er så mye som ikke går den veien jeg ønsker. Men da tenker jeg så enkelt som at jeg gjør noe av det som jeg kan få til, og som jeg har glede av, og så bekymrer jeg meg ikke om alt som går galt. For det kan jeg ikke gjøre noe med. Og i stedet for altså å bruke energi på å bekymre meg, så vil jeg heller holde på med det som jeg har glede av. Det tror jeg nok er ganske vesentlig, fordi vi har en bok her som heter Mardølaksjonen 1970. Og hva står det under som undertittel? Aksjonen som endra Norge. Så det er jo også en fortelling om at det faktisk er mulig å endre Norge. Og det skjedde i 70-årene. Så grunnen til at vi ikke i dag har noe særlig forhold til 70-årene, det er rett og slett fordi at markedsøkonomien hadde en sånn braksuksess på slutten av 70-tallet. Og vi fikk globaliseringen, som da endret verdensordenen til de grader. At i stedet for å produsere i land hvor det kostet mye å produsere, og hvor det måtte passe på natur til en viss grad,
så har man da altså sendt det ut til andre verdensdeler, og hvor de arbeidet for tideparten av lønna, og ikke tok noe hensyn til hvordan det gikk med naturen. Nei, så her er det ingen enkle løsninger. Altså det er å gå den lange veien i form av at enkeltpersoner inspirerer andre enkeltpersoner. Men så har vi jo da sånne utrolige hendelser som at vi har en næringslivsbedrift som heter Patagonia. Og Patagonia har kommet så langt i dag at de tvinger alle som leverer utstyr til turbruk, til å gå over til mer naturvennlige materialer. Gjør de ikke det, så vil de da rett og slett måtte gi opp. Så til og med Helly Hansen i Norge, som har vært så syntetiske med flis og med regntøy, selvsagt. Og de er altså i ferd med nå å gå over til naturvennlige materialer. Og dette er en historie som DOGA, en statlig institusjon for arkitektur og nyskaping eller design, har stått bak. Og de gjennomførte faktisk 3 symposier i 2015, 16 og 17, hvor de hadde over 100 deltakere fra hele Europa og over fra USA, og med innledere fra Patagonia. Og nå er det kanskje allerede 3-4 år siden jeg ble invitert til 10-årsjubileet for The Nordic Group. Og det er en sammenslutning av mennesker, av produksjonsbedrifter, som har følgende målsetting: do good for the humans and for nature. De var kanskje 50 bedrifter, 50-70 bedrifter den gangen, men det har blitt flere nå, vil jeg tro. Så vi har altså eksempel på at næringslivet også er i forandring. Dokumentasjonen er jo ganske saftig etter hvert. Man skjønner at det må bli slutt på bruken av kull, og fortrinnsvis også gass og olje på lengre sikt. Og delvis blir jo det da skjøvet av gårde på grunn av økonomien. Men det er jo ingen energi som er billigere enn den som man ikke bruker. Og det er nok da noe som næringslivet har begynt å skjønne. Og det betyr altså at fremtidig produksjon må foregå med mindre energi. Man kan ikke fortsette med kraftkrevende industri, sånn som ferrosilisium og aluminium og så videre. I alle fall ikke steder hvor vi har misbrukt naturen til de grader. Og i stedet for å importere fra land som ligger på den andre siden av jorda, så får man legge da produksjonsanleggene der som råstoffene finnes, og hvor det da, og fortrinnsvis da der det er varmt. Så da kan man jo bruke solenergi, ikke sant. Det som vi kan se for oss, det er at
hvis vi ikke da omstiller oss i Norge også til produksjon med minimalt bruk av energi, så vil vi da etter hvert bli utkonkurrert på verdensmarkedet, for vi får ikke lenger solgt produkter som koster 5 ganger så mye som konkurrentene. Så vi kan godt blåholde på disse gammeldagse produksjonsformene. Men da vil vi altså i løpet av 10-20 år være utkonkurrert, og vi vil være ute av stand til å fortsette vår åpne økonomi. Så vi blir tvunget rett og slett til å omstille oss til spar energi og til å gå over til produksjonsformer med vesentlig redusert energibruk. Så dette er en utsikt som forandringene kan gå ganske fort. Og jeg husker også at jeg har vært med på en serie med møter som kanskje dere har vært borti, som heter Vår felles framtid, eller noe sånt noe. Og da var det en dame som hadde bakgrunn i oljeindustrien, som hadde gått over til analytiker i bank. Og hun forklarte at for 10 år siden så hadde man ikke noe språk som beskrev hvor konsekvensene av bruken av gass og olje. De hadde ikke ord engang. Men, sa hun, nå har man kommet så langt at man i hvert fall har begynt å beskrive og se for seg hva konsekvensen kan bli hvis man fortsetter på den måten. Så kom det et annet interessant opplysning, og det var at i dag er det slik at hvis du da skal sette i gang et leting etter olje, så vil det ta i alle fall 15 år fra du finner olje, og så til du har produksjon. Ja, og hvis vi legger 25 pluss 15, da kommer vi altså til 2040 da. Og da skal vi ha redusert vårt CO2-utslipp med 70% og noe sånt nå. Så dette henger jo ikke på greip. Det kan ikke ta alt for mange år før altså Equinor skjønner at nå må vi slutte å lete etter olje, for det vil altså ta 15 år før vi produserer. Og da er det umulig å selge da det som kommer ut av disse feltene. Så vi har jo da muligheter som ligger i at næringslivet rett og slett må innrette seg etter redusert energibruk. Og det vil igjen si altså at produksjonen samtidig også må bli mer naturvennlig. Så det finnes jo slike utsikter, fordi næringslivet, de skjønner jo seg på penger. Det er det handler om. Men alt i alt så kan jeg ikke by på lett tilgjengelige veier til endring. Men at vi må være forberedt på å gå den lange veien, og delvis satse på hva den enkelte kan gjøre med glede, og delvis det som næringslivet blir tvunget til. Men det som stadig er et åpent spørsmål, slik jeg ser det, det er hva vi kan vente av politikere. Og det er foreløpig da svært lite, fordi de rett og slett ikke er villige til å ta ansvar. Det som teller er å bli gjenvalgt. Så simpelt er det. Nei, men da får vi si at
at det var så langt vi kom denne gangen.